Velkommen til andre time i praktisk programmering. Nå har jeg messa en hel time om global versus lokal. Og jeg har messa om hvordan Python behandler argumenter inn til funksjoner. At det er et navn som peker på noe. Vi kan endre hva vi kan endre det peker på, men vi kan ikke endre hva det skal peke til eller på. Og da er det bare å gjøre eksempler og gjenta det jeg har gjort, som hjelper for at dere skal skjønne det. Så se det en gang til. Det er viktig for at dere skal unngå å skrive kode som er feil. Så forrige gang, på mandag, så begynte vi med objektorientert programmering. Jeg definerte en klasse, og så prøvde jeg å argumentere for at en klasse, det er praktisk å ha, fordi at da får vi pakka variabler og funksjoner sammen i en blokk, og vi får på en måte kontrollert hva det skal inneholde og hvordan det skal oppføre seg, og vi kan lage mange kopier av det. Så klassen er rett og slett en blueprint, eller en tegning av hvordan det skal være. Så kan vi lage kopier og kopier og kopier av det. Og det kaller vi en instance. En instance av en klasse. Og så sier man, bruker man gjerne også ordet objekt om det samme. Så bli vant til det. Så prøvde jeg å se at egentlig så ligner det ganske mye på et dictionary. Eller en modul. Men begge de tingene hadde noen ulemper. Det ene var med modul, at du kan bare ha én av en. En modul, den gir deg bare mulighet til å ha én eneste gang at du har de egenskapene. Skal du ha én til av det samme, så må du faktisk lage en fil til, da. Og et modulnavn som er nesten det samme. Og da skjønner dere at det fungerer jo ikke. Prøv å tenke dere at dere skal lage regnskapssystem. Det er veldig sånn fint. Der har du masse personer, og så har du en helt vanvittig mengde med innkjøpsordre og fakturaer. Og hvis du skal klare å organisere det der, så kan det ikke være sånn at du skal lage en modul for hver eneste faktura. Da blir jo filsystemet ditt fullt, og det blir masse duplisert arbeid. Nei, du lager en klasse som heter faktura, og så legger du som variabler, eller attributter da, egentlig til en klasse, alle de tingene som en faktura må inneholde. Om det nå er beløp og internt ordrenummer og hvem som skal faktureres og betalingstidspunkt og alt mulig. Alle de tingene som naturlig hører til den fakturaen legger du inn i klassen, og i tillegg så legger du de funksjonene som det er naturlig å sende og bruke, mener jeg, altså send faktura, betalt, kreditere og alle de tingene. Og da begynner du å si at jo, kanskje det er fornuftig å gruppere det sammen, men du må ikke. Du kunne gjort det samme med en dictionary, faktisk, hvor du hadde en dictionary hvor nøkkelen var innkjøpsordrenummeret, som pekte til en liste som inneholdt all den informasjonen du var ute etter, altså pris og dato og hvem det skal faktureres til, og så lagde du funksjoner, helt vanlige funksjoner, som jobba mot den dictionaryen. Det hadde fungert. Så bare husk på at dere må ikke skrive objektorientert, men i det øyeblikket det blir store programmer, og tro meg, det går veldig, veldig fort. Dere tenker dere skal bare lage et lite søtt program, og så skal dere bare behandle det og det og det og det og det, og så plutselig så har du 10.000 linjer med kode, og hvis du da ikke har delt opp på noe vis, så blir det vanskelig å vedlikeholde. Så det er det vi trenger objektorientering til. Til å vedlikeholde, få oversiktlig kode. Ikke fordi at objektorientering i seg selv er så fantastisk. Objektorientering er faktisk ikke så fantastisk. Det er veldig lett å bli forvirret av. Og det er litt abstrakt måte å tenke på, og så videre. Men dere skal lære det i det kurset her. Grunnleggende objektorientering. Lage klasser. Og så skal vi se litt i dag på det som kalles arv. Som er noe av det som er på en måte en bonusting da, av å jobbe med klasser. At du får arv, for vi vet jo ofte at ting henger ihop. At vi har en generell type, og så har vi underklasser av det. Så vi kunne tenkt oss, nå skal jeg holde på med mitt personeksempel, jobbe videre med det.
Og da er person, det er jo hvem som helst. Men alle personer er jo enten en periode så er de barn, og så kan de bli forelder hvis de er heldige. Og så kan de kanskje til og med bli besteforelder hvis de er veldig, veldig heldige. Og da går det an å lage person sånn som du har den generelle personen, men underklasser som er barn og kanskje foreldre, da. Nå gjør vi oss med de to akkurat i dag da. Barn og foreldre skal vi holde oss til. I læreboka så bruker de et annet klassisk eksempel som er animal. Alle dyr er animals, holdt jeg på å si. Og så kan du si at det er en hund eller en katt eller en hest som har andre egenskaper, ikke sant? Vi kan til og med ta med litt dyr som skiller seg litt mer fra det, så kunne de ha to og fire bein og litt sånn forskjellig. Poenget er bare at vi har en generell klasse som har egenskaper som gjelder for absolutt alle, og så har du underklasser som har ekstra egenskaper. Så ja, det der går det an å se for seg at det er praktisk. For da trenger du ikke gjenta så mye kode, for den koden som gjelder for alle, den kan du da bruke på nytt igjen for underklassene dine. Katt og hund og hest, eller barn og forelder. Eller kjøretøy, det er også et sånn artig eksempel. Kjøretøy er en generell ting. Og så har du bil og lastebil og ja, kanskje motorsykkel også. Poenget er bare at du har noe generelt, og der er felles egenskaper. Alle sammen har registreringsnummer, kanskje, og en vekt og topphastighet og whatever. Når du går ned på de forskjellige, så har motorsykkelen fire hjul og bla bla bla, og kanskje noen av de kan ta last og ikke ta last, og mange personer er i bilen. Så, ja, dere skjønner at det går an å dele det opp. Så vi skal, som sagt, vise hvordan vi gjør det der, og hvilken effekt det har. Men før vi gjør det, så skal vi se litt mer på det her med de variablene som vi begynte så vidt med sist. Så da må jeg egentlig bare sette meg ned. En siste advarsel. Vi er jo kommet hit nå på 40, og det er den vi gjorde sist, kanskje. Prøvde å si at det er en sammenheng mellom dictionaries, modules og klasser. Og så har vi indirekte vært igjennom den her. Rett og slett ordforrådet vårt. Ta og lese gjennom den lista. Sjekk at dere er liksom enige. Jeg kan være litt sånn slurvete fordi at jeg står her og prater fritt og har mange andre programmeringsspråk som bakgrunn. Dere må i hvert fall passe på at dere prater riktig. Men dere ser han påpeker allerede at object og instance er det samme, vanligvis, med et unntak. Ja. Se gjennom det der, pass på at dere har det på plass. Han maser veldig mye om det. Jeg tror dere skal få slippe å gjøre alle de øvelsene hvor han snakker om drilling, hvor dere skal passe på å si is er og has er. Jeg tror dere skjønner det uten å drille det veldig, men ta en sjekk og les igjennom. Og så kommer han etter hvert med kodeeksempler. Ja, han prater enda mer om det, men her er forresten et eksempel på arv. Vi kan kanskje hoppe, nei, vi skal holde oss til personen sånn som jeg har tenkt til. Og så er det eksempel eller øvelse 43, og den skal dere ta neste uke. Og den kommer jeg til å gå igjennom. Det er rett og slett et eksempel på hvordan han har tenkt for å definere objektorientert kode for et spill. Dere har jo skjønt at han liker de her tekstbaserte spillene, som jeg aldri har spilt, men han liker noe det. Vi skal gå igjennom det, og som dere ser her på denne markøren på siden, så er det her en lang side, masse tekst, masse kode, og den bør dere klippe ut og lime inn i en egen fil og se at det her funker. Dere skal få slippe å punche inn alt det der, det er galskap. Men på en måte, følg hans argumentasjon og se hvordan han har tenkt, så skal vi gå igjennom det også. Men det er ikke noe vits å gå igjennom det hvis ikke dere har sett på det på forhånd. For da sitter dere bare der og ja, da skjønner dere enda mindre enn dere skjønte første timen i dag. Så gjør det. Jeg satser på å gå gjennom den der på onsdagen i neste uke.
så har dere litt tid til å se på det. Og det er jo ikke, løsningen står jo der, ikke sant? Han har jo skrevet koden allerede, men det er om å gjøre å skjønne hvordan han har tenkt. Riktig nok så er ikke spillet komplett, men det inneholder i hvert fall nok til å starte det opp. Der koden fungerer. Så vi må rett og slett innom det der, rett og slett for å finne ut hvordan vi skal tenke på objektorientert programmering. Og sånn skal si, så er ikke jeg noen ekspert på det. Jeg kan skrive objektorientert, men det er ikke det jeg har gjort mest av i mitt liv. Det. Jeg har skrevet mest det som vi kaller prosedural kode, hvor du bare bruker funksjoner, for det har vært mitt behov da. Så du kan komme, altså ikke at det er noe fantastisk programmering, men du kan få løst immere mange ting uten å bruke objektorientert programmering, men ser dere ut i den store verden, så er det så mye brukt at vi må skjønne det. Vite hva det er, hvordan det fungerer. Og så kommer vi til 44, som er litt det jeg skal prate om nå. Jeg skal prate om arv. Jeg kommer ikke prate om composition eller sammensetning av klasser. Bare holde meg til arv akkurat nå. Så jeg kommer vel i prinsippet til å gjenta det han gjør nedover her. Men jeg skal prøve å gjøre det med mitt eget eksempel, og så ser vi om jeg klarer å gjøre det riktig eller nei. Det er alltid mye mer spennende. Men det går an å lese det der på nytt. Så vi leser det litt i omvendt rekkefølge av det. Det her kan dere jo lese med en gang da. Men så tar vi den 43 på onsdag i neste uke. Og da tror jeg vi er ferdige med... Her kan du lage et spill helt fra scratch, samme som den koden du var på i 43. Men så kommer vi til å sette opp prosjekter og sånne ting, og det blir altså om 2 uker, mandag om 10 dager da, skal vi komme dit. Det er målet i alle fall. Så får vi nå se. Så noen av dere begynner kanskje å merke at, oi, det ble visst vanskelig etter hvert allikevel, det kurset her. Og det er bare hardt arbeid som funker også. I prinsippet da, så er det 20 timer i uka dere skal bruke på det her, seriøst. 20 timer skal dere sitte med det og jobbe. Og jeg foreleser da 4 av dem, da er det 16 timer igjen. På kundefaget? På kundefaget. Altså dere har 40 timers arbeidsuke, sånn som oss vanlige lønnefolk har. Og da er det her 15 studiepoeng. Det er 20 timer. Dere skal få lov til å ta lunsj og sånn, men prøv å sette bare litt i perspektiv. Det er det som er ment at dere skal jobbe. Og hvis dere tenker på det da, så kanskje det går an å få det til allikevel. Dere må faktisk sette av den tida. Ok, kanskje dere har et deltidsjobb og sånn, men da får dere hive noen timer i helga da. For det her kurset, sånne type kurs, så må du bruke den tida. I andre kurs så går det an å lese seg litt mer opp når det nærmer seg eksamen. Det funker ikke her, det funker ikke i serverdrift. Så jeg har prøvd å si det, men nå kjenner, jeg begynner å merke det på dere at noen begynner å henge bakpå for det, at de ikke har nok innsats. Og så den siste tingen da, det er ikke bare deres feil, det er vanskelig, man kjører seg fast. Men da har jeg sagt mange ganger at når du har hatt stanget huet i veggen, hvor lenge? 30 minutter eller en time, så spør da for pokker. Ikke bruk 15 av de her 16 timene på det samme problemet uten å komme en centimeter videre. For det har dere ikke tid til. Da kommer dere ikke mål i det kurset her. Sånn. Da er det en haug med formaninger som vanlig. Men det er godt ment da. Så la oss se på han. Ja, vi driver og tar opp, gjør vi ikke det? Vi skal se på den personklassen vår her. Vi lærte den her spesielle init-funksjonen. Og den er spesiell, ikke sant? Den har 2 understreker foran og bak, som sier for at den her er superspesiell. Det er noe som er designet i Python som du kan velge å bruke. Det er en funksjon som kjøres hver gang du oppretter en instance av den klassen her. Så hver gang du velger å gjøre det, så blir den der kjørt. Og hvis den ikke er definert, ja, da blir den ikke kjørt. Så her er din mulighet til å fortelle hvordan objektet ditt skal se ut når det er helt ferskt, helt nytt, du ikke har gjort noe med det. Så for denne personen her, så sier jeg at han skal få lov til å få et navn, og han skal få en fødsels. Egentlig så er det år da, for jeg var litt lat,
så jeg sa bare birth. Og magien her, det er det som er spesielt, er at self må alltid være med som det første argumentet. Alle funksjoner du definerer i klassen din, så må self være første argument. Når du bruker funksjonen, så ignoreres det. Og det er sånn man har valgt å gjøre det. Så når jeg bruker den her age-funksjonen etterpå, vi kan jo vise det med en gang, så er det ikke noe self der. Fordi at den kommer implicit, og så det eksplisitte er der. Så her ser vi på, her har vi age, og her ser vi at det er ikke noe argument der i det hele tatt. For self, det kommer faktisk derfra. Indirekte, fordi at du har en instance, det er den du jobber med, og den definerer self. Og det er den som kommer inn der. Så det må dere bare lære dere. Det første argumentet til en funksjon i en klasse, det er self. Punktum. Skal du ha flere argumenter, så kommer de etter. Så da hadde vi to ting, init og bruken av self i alle sammen. Og det her ser jo veldig fint ut. Jeg skal gå tilbake til hvor er brukeren. Linje 1, husker jeg klura litt der sist. Jeg prøvde å importere bare personfiler, og så var ikke klassen person definert. Og det var jo fordi at jeg hadde glemt å si at jeg skulle importere akkurat den klassen. Så da litt klønet av forelesere, men det tåler jeg. Så ja, vi oppretter en her. Jeg skal bare gå gjennom det eksempelet før vi går videre. Så vi oppretter en person som heter Hans, er født i 1945. Da har vi en instance, eller et objekt av den klassen. Først så kaller jeg info-funksjonen, og så har jeg min egen statement hvor jeg bruker age-funksjonen. Og så ser jeg, har jeg lov til å endre noen attributter i klassen, eller egentlig da en verdi i instansen min. Og det så vi at det gikk veldig bra, for vi fikk tilbake et annet tall her nede. Og så kan vi ta den siste linja, at hvis jeg har lyst til å vite hvor gammel han her, Hans er i 2050. Så tar vi bare og kjører det her en gang til, bare for å se at det fungerer. Nå har jeg klart å få Python i stien min, så nå slipper jeg å skrive så langt. Den er sikkert borte igjen til neste gang. Hva kalte vi det? Person. Eksempel. Så den første er den info-funksjonen min. Og så er det neste hvor jeg bruker print og age-funksjonen. Og så bruker jeg age-funksjonen en gang til, men hvor jeg har endret birth, ikke sant? Og bare husk at denne age-funksjonen, den har altså 2015 som standard, altså årets år som standard, bare tar differansen mellom når den var født. Og så prøver jeg til slutt å si at jeg vil vite hvor gammel personen er i, skal vi gjøre sånn da, for å gjøre det helt tydelig, i 2050. Og så ser du at det blir litt rart, fordi at jeg endret årstallet mitt inni der, så nå skal jeg faktisk bare ta bort den der biten. Vi trenger ikke den akkurat nå. Så da blir det sånn litt mer givende, eller riktig. Født i 1945, han er 70 år akkurat nå, og i 2050 så vil det være en 105 år gammel. Mangler år og sånn da, men ok. Kanskje vi har lyst til å, altså mennesker, vi har forskjellig kjønn. Skal vi fortelle hvilken kjønn han her har? Han heter jo Hans, så det vet vi, men skal vi prøve da å si at Hans, og siden det er engelsk, så blir det sex. Ja, jeg pleier alltid å bruke engelske navn på alt i klassen min. Det har sine fordeler. Mens i tekstregnet så kan dere gjerne bruke norsk og sånn. Ja, og her kan man da velge om man bruker 1 og 0 for å indikere hva det er, men det er vel litt finere å bare si male og female. Og så kan vi jo gå inn her da. Ja, vi skal nøye oss med noe der foreløpig. Så er spørsmålet, går det her bra? Svaret er nei. Hva skjer? Og så gikk det bra. Har jeg glemt å lagre? Nei, det hadde jeg ikke. Hvorfor gikk det bra da? Ok, skal vi prøve en ting til da. Og er
Vi ser nå da. Gikk det bra da? Ja. Og da skal vi gjøre en variant til. Det går ikke bra. Ok. Hva ville jeg vise dere? Jo, egentlig så ville jeg vise dere at vi ikke kunne tukle så mye med klassen vår. Men vi kunne faktisk gjøre det. Vi kunne faktisk legge til et attributt live, og det gikk helt fint. Det som ikke gikk fint, det var selvfølgelig å prøve å hente ut noe som ikke finnes. Så hvis vi går til klassen, bare hold pusten litt til. Hvis vi går i klassen min, så ser vi her at vi har ikke definert 6 som noe verdi i det hele tatt her. Og hvis jeg prøver å bruke det da uten å ha tilordnet det før, så får jeg feilmelding som forventet. Person object has no attribute 6. Ikke sant? Men det som jeg må innrømme at jeg trodde at det her ikke gikk å opprette et attribut on the fly. Men det så dere at gikk faktisk bra. Og det var litt overraskende. Men da har vi lært noe da. Det er av og til så gjør Python ting som jeg ikke er fornøyd med. Det der likte jeg ikke så veldig godt. Det skulle jeg ønske at ikke var mulig. Men det gikk altså. Men i hvert fall, vi har nå lært en ting da, at det går ikke an å bruke ting som ikke finnes. For det som var mitt neste argument nå da, som faller litt i fisk, men vi skal likevel lære det fordi det er god kodestil, det er at alle attributter som vi noen gang har tenkt til å bruke, skal dere definere init-funksjonen, selv om dere ikke gir dem noen verdi. Så i det tilfellet her, da, så hvis du ikke har tenkt til å ha det, altså i denne init-funksjonen, når jeg oppretter, så vil jeg bare gi navn og når han er født. Men hvis jeg vil bruke for eksempel 6 eller address senere, så bør de defineres der. Men fordi at det ikke gis noe input på dem, så setter du dem bare til none. Fordi at da kan de som leser funksjonen, leser klassen din, de kan se hvilke du tror at du har tenkt å bruke senere. Hvis du ikke gjør det her, så vil du få problemer med at det kan på en måte bli, ja, du mister oversiktet, det er en stor klasse. Så init-funksjonen kan i prinsippet, hvis du har lyst, så kan du gjøre sånn, ta bort alt sammen, og så setter du none på hele greia. Ikke sant? Bare for å beskrive hvordan skal dette brukes. Men i det tilfellet her så vil jeg sende inn i hvert fall name da. Så nå skal jeg hoppe tilbake, sånn som det var. For det betyr da at hvis du da har lyst til å sette den der adressen, så kan du helt fint gjøre det etterpå. Og en annen ting, det er at hvis du prøver å bruke den, bor i, så får jeg i hvert fall ingen feilmelding. Den er definert, ikke sant? Riktig nok så får du none, og det vet vi at det er litt sånn ekkelt, men det må vi da begynne å teste på. Men lær dere det. Definer alle som dere har tenkt til å bruke senere. Altid, alltid, alltid. Og dere ser også at det her er self, det dukker opp overalt, og det må du bruke. Det peker altså til den instansen som du oppretter, den du driver og jobber med. Hvis du glemmer self, så kan du få veldig artige effekter. For da begynner den å hente variablene fra et annet sted. Så på en måte er det egentlig ikke så mye å tenke på, bare bruk det alltid, for det er det du vil. Skal vi prøve litt arv da? Litt grann. Så her har vi en klasse person. Og så har vi den der rare der. Det var det første ting vi måtte si. Så den objekten der, det er ikke en instance eller en object eller noe sånt. Det er rett og slett bare et nøkkelord for å si at den klassen her bygger på den mest grunnleggende klassen som finnes i Python. Og den heter bare object. Et veldig, veldig dumt navn, men sånn ble det gjort.
For da skjønner dere at når jeg lager en ny klasse nå, og jeg tror vi kan fint gjøre det nede i samme. Unnskyld. Den skal vi kalle child. Så vil den være en utvidelse av person. For nå skal vi få til arv. Nå skal vi ha en morklasse som har standardting. Og så skal vi komme ned i en underklasse. Og den underklassen her gjelder barn. Alle barn er personer, ikke sant? Men de er forelder av noen, for eksempel. Og det er de fleste av oss da. Og akkurat nå så skal jeg egentlig bare vise dere først arv. Og så skal jeg... Ja, først så gjør vi sånn. Pass. Dere husker hva den gjorde? Den gjør ingenting. Så nå har vi definert en tom klasse. Enig? Den inneholder ingenting. Nada niks. Men den er en underklasse av person. Det betyr at den arver alt fra person. Så da må vi gå tilbake til det personeksempelet mitt. Og så for å slippe å skrive så langt, så importerer jeg også child fra den samme. Child. Og nå skal jeg ta bort alt det der. Og det barnet, det heter child 1. Veldig, veldig kreativt. Altså, variabelen heter child 1, men barnet skal få et annet navn. Det skal hete Mari. Og født i 2004. Ok, så nå tar vi og prøver å kalle infofunksjonen på en instance som child. Så er spørsmålet da som vanlig, funker det? Går det bra? Da kan vi gå tilbake og så ser vi, i utgangspunktet så ser det veldig lite lovende ut, for child er helt tom. Den inneholder ingen funksjoner. Men kanskje det er et håp, siden det er en underklasse av person. Og går vi opp i person så ser vi at aha, den har en info. Kanskje det er den som blir brukt. Det er jo det vi må prøve først da. Se om det går så fint som vi... Ja, yay! Er dere med? Nå har vi arvet funksjoner fra morklassen, og vi har ikke skrevet en linje med kode. Det er egentlig fantastisk. Selv om dere ikke ser noe stor glede av det enda. Men det er veldig fint, fordi at nå kan vi... Kanskje prøve å ta og gjøre noe inni her. Hva hvis vi vil at denne barn skal gjøre noe helt annet da, når den skriver ut? Ja, nå er jeg litt lat, så vi tar og kopierer den linja. Ja, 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 sånn. Jeg er et barn, og heter... For eksempel. Så nå har vi definert vår egen infoklasse. Og det den gjør, det kan jeg avsløre allerede nå, det er at den skriver over definisjonen i morklassen. Så nå får du bare definisjonen i barn her. Og jeg er et barn. Så det er to varianter. Det ene er at du arver funksjonen fra morklassen. Andre varianten er at du skriver over. Og den tredje er at du gjør en kombinasjon ved hjelp av super. Super gir deg forelderen, rett og slett. Den kan vi bruke mange plasser. Så la oss se om vi får til det. Den siste variant. Super. Skal vi se om vi klarer å skrive det riktig? Nei, det klarer jeg ikke. Jeg tror ikke jeg gidder å begynne å gjette en gang akkurat nå. Helt jernteppe. Da går vi tilbake hit, og så ser vi på de. Han sier akkurat i, det er den vi er ute etter nå, at den kan endre der oppe. Og da får vi super.
Så da ser vi at det er super. Og hva sier vi? Jo, vi sier at det er foreldren til barneklassen og selv forhold til det. Ok. Det er rett og slett fordi at det er litt for mange programmeringsspråk i hodet mitt, så av og til så går det sånn. Så super av child og self. Self er den vi er, og så skal vi kalle info. Så vi går altså til forelderen av den klassen vi er i. Ok, opp til person. Grunnen til at vi ikke skriver person og så info er jo rett og slett for at vi ikke alltid det vil variere hva som er forelderen, men vi vet alltid at super vil hente ut det som er der. Og så går vi opp til ditt. Så da får vi forhåpentligvis ut to linjer. Først bare jeg er Mari født bla bla, og jeg er et barn og bla bla bla. Ja. Så den kommer, og for å gjøre det helt tydelig, så skal vi nå gå tilbake her, og så skal vi skrive person foran der. Og child der, bare sånn så vi vet det. Kan vi kjøre det en gang til. Så ser vi det at den barneklassen, den kan gjøre hente foreldreklassen og kjøre den, og så kan kjøre sin egen. Tre varianter altså. Du kan bruke forelderen sin og definere ingenting selv. Du kan overskrive foreldreklassen sin definisjon. Du kan gjøre begge deler, altså hente foreldreklassen sin definisjon, kjøre den, pluss din egen variant. Og det her er ikke så dumt. Og, ja, det er egentlig det altså, på arv. Du må passe på at du har en foreldreklasser, og så bruker du det. Hva bruker vi det mest til? Jo, det er nettopp til init-funksjonen. Så du lager deg en def init self, og så kaller du alltid init-funksjonen til foreldreklassen først, komma self init, og så gjør du whatever du har lyst til å gjøre her. Whatever. Fordi at når du oppretter en instance eller et objekt av barneklassen, så vil du nesten alltid ha det sånn at den arver innstillingene fra foreldreklassen. Så hvis du ikke gjør det der, så mister du det da. Så har du en init-funksjon i foreldreklassen, så bør du ha en init-funksjon i barneklassen som bruker den her super for å, okay, sånn, for å ha med den. Der er det vi bruker det mest. Så i det tilfellet her så kan vi skrive, ja, kanskje vi skal hive på det. Child init. Så kan vi, for å være veldig kreative, så blir det altså person init. Sånn. Og nå ser vi at den init-funksjonen her, den tar den samme som den. Ja, skal vi ta med de der da? Hvis ikke, så blir det litt dumt. Hvis ikke, så matcher det ikke. Jeg tror vi må ha det sånn, og da jeg hadde den allerede der, ja, og det gikk jo helt fint. For den tok den derfra, ja. Så da hadde vi ikke tenkt, jo, kanskje, ja, fint. Mm. Hva skjedde egentlig i stad her, da? Vi hadde jo ikke definert noe init-funksjon her nede. Og da brukte den foreldren sin, så det var derfor vi gikk så innmari fint i stad. Skal vi prøve å se en gang til her nå? Skal vi se. For was given. Ja, der. Sånn. Så da ser du at den først kjører personen inn i den, fordi at vi kalte super først, og så kjører den child inn i den. Eller vi er inne i child inn i den, ikke sant? Det som skjer er at i det øyeblikket den der ble definert,
så bruker vi den. Hvis jeg kommenterer bort den, hva skjer da? Jo, siden du ikke har definert den selv, så sjekker den i foreldreklassen, er det en init-funksjon der? Og så bruker den den i stedet for. Så da ser du at det er bare person init som blir kjørt. Og hvis vi nå hadde vært så gærne at vi kommenterte ut den også, så ville ingenting blitt gjort av de to. Men da ville alt ha raknet, for da hadde vi ikke satt name og birth, så det er ikke noe vits å prøve på en gang. Men bare husk da, hvis du ikke definerer noe som helst, så henter den det fra forelderen. Hvis du definerer den samme funksjonen på nytt, så overskriver du forelderen. Hvis du vil ha begge to til å kjøre, så må du bruke super for å få forelderen til å bli kjørt. Og du bestemmer rekkefølgen. Hvis dere ser her nå, så har jeg valgt å si super først. Og det er veldig naturlig for init. Men denne info-greia, så kan jeg godt bytte om rekkefølgen. Så først så skriver jeg ut child-meldingen, og så kommer foreldremeldingen, eller personmeldingen. La oss bare se om det er... Jo, der kom child, og så kom person etterpå. Så bare vær klar over at den der super må ikke komme først. Men på init, så er det jo naturlig at du tar og initialiserer den foreldreklassen før du begynner å tukle med barnevariablene. Så bare for å gjøre det enda tydeligere. Nå er det noe sånn at et barn har parents, kan vi si noen. Alle har jo foreldre da, men barn har det i hvert fall. Alle har vært barn et øyeblikk. Men det er et eksempel på at her kan du da hive på flere variabler også, ikke sant? Så her oppe alle, nei vet du hva, så ta et litt mindre teit eksempel for å si at alle har parents, så passer ikke det. La oss si at barn holder på med leketøy. Vi voksne har stort sett sluttet med det. Så da har du altså for alle sammen, så har du navn, og du har fødselsår, og du har kjønn, og du har adresse. Og så hvis du har et barneobjekt, så har det i tillegg forskjellige leketøy som de holder på med. Lego eller whatever. Og sånn kan vi nå holde på. Men det her er altså arv. Du angir hvilken klasse det arver fra. Du bruker super hvis du vil hente noe fra den klassen. Og ellers så er det tut og kjør. Og da tror jeg egentlig ikke det var noe mer å si. Dette kan ligge og modne litt, ikke sant? Dette kan dere lese læreboka, eksemplene, eller se forelesninger på nytt. Men akkurat nå så jobber dere med mobblingen, og det er helt greit. Dere skal ikke ha hovedfokus på objektorientert programmering nå. Men lese, lese, og så får vi en repetisjon på mandag og onsdag det samme. Og så løper vi ned i labben og programmerer litt. Håper jeg. Takk for i dag.